I dag skal jeg vise hvordan jeg kan dele i mapper på Dropbox. Hvis jeg går opp på den lille Dropbox-ikonen nede til høyre, da vet vi at Dropbox-folderen er jo det samme som den vi har sett før. Jeg kan åpne, som du ser. Den er jo, her er det ikke mulig å dele på, med mapper. Du må inn på webben. Altså, du må inn på webben. Biten med dropbox.com på de siden for å klare det. Så får vi den åpne. Og da har du altså sharing her, så du kan dele. Så da kan jeg kjøre enten, bruke enten den knappen eller den. Trykker jeg sharing. Og så er ny shared folder. Og jeg kaller den for da kjører jeg neste på den. Så skriver jeg e-post og adresse på den. Og jeg kjører share folder. Og da kom det opp en melding at det er en ny delt mappe.